musikk like itte. Sang er pent, med musikk, da syns jeg itte låter rent. Men derimot sang, da går rett i hjertet mitt. Men musikk setter seg i øra, så mot den. Rytmikk, politikk, arsenikk, aspikk. Spesielt aspikk, det noe det verste jeg gjet da. Komikk, politikk, trafikk og musikk. Nei, da fløyter han, da dreier rett ut støpflyt. Mens derimot hvis det kommer Tore Skogman eller Jan Høyland, det virkelig kjekke karer da, gitt. Det det sang som varmer hjertet. Går rett inn i øret, og det som fordeler seg ut gjennom blodårene. Og ikke minst, sant du, Viggo Sandvik Hansen og Bjøre Haaland, Vidar Lønn Arnesen, Ivar Simastuen, Inger Jakobsen. Det virkelig kjekke folk.